Hvordan ser det nordiske energimarkedet ut om 5 år? For det første så Island ikke direkte koblet mot det nordiske markedet, så det litt vanskelig for oss. Men vi begynt å selge kontrakter, gjøre kontrakter med industrielle kunder som baseres på Nordpol-priser. Så for oss det viktig at det blir sånn en aktiv marked, og at markedet sånn reflekterer det end-user-prisene. Så vi håper bare at det blir en liquid marked, og også sånn at forvarts på markedet også uvillig seg bedre. Mm. Og hvordan må de store kraftselskapene endre seg? De må sånn være mer sånn samfunnsbevisste. De må komme nærmere på kundene. De må være sånn mer bevisste om miljø, de må være mer bevisste om klima. Og de må arbeide med befolkningen. Vi har stort ansvar i mange av de store problemstillingene som vi har foran oss med miljø og klima. Og det vi må få befolkningen til at se oss som samarbeidspartner, ikke som trussel.